Hei, du. Hei. Du, sjefen min har gitt meg noen dagers ufrivillig ferie. Fordi du skal vittne mot Lindberg? Ja. Så jeg er på vei til Tista for å besøke broderen og ungene noen dager. Jeg skjønner. Snakkast. Ja, ha det. Det er en fyr som har hengt seg, så vi må hente den der. Skal ikke kjøre noe sted i nå, vet du. Det fyllesjuk, du trenger hjelp. Ring en Kripos. Men hva da? Ja, det ikke noe selvmord. Ja, jeg har ferie. Motvillig, ifølge sjefen din. Jeg slutter Kripos. Og du argumenterer med feil person. Har du sluttet å si hei, eller, Nico? Jeg må spørre deg om noe som kommer til å synes det ubehagelig. Som faren min. Faren min? Jeg har jo ikke gjort noe. Hva faen er det dere har brukt meg til å dekke over? Nå skal du fortelle meg alt sammen. Du er klar over den belastningen det er å vitne mot en kollega? Han er ikke en kollega, han er en drapsmann. Det er broren min. Portemann! Ja, portemann! Vi er nødt til å gjøre et eller annet. Du sa det var over! Du sa det skulle være over nå! Jeg setter deg i en helt umulig situasjon.